Og hjertelig velkommen til den splitter nye serien Knut til kaffen. I dag skal vi snakke litt om nestekjærlighet. Og da har vi en helt fersk farmenvinner. Lotte. Er det greit at jeg kaller det det forresten? Sleng på en pus på slutten her, så sier jeg at det er greit her. Tusen takk for at du kunne komme. Det sa brora jo. Det var humor da. På starten av farmen så hadde vel folk litt ulik oppfatning av deg? Folk får mene hva de vil. Folk blir usikre når det er noen som er litt annerledes, for det er typisk Oslo-folk det der. Men det gikk vel greit når de så hvem jeg egentlig var til slutt da. Ikke sant. Så du kan på en måte si at det norske folket viste deg neste kjærlighet da? Ja, jeg kan vel si noe sånn som det er da. Men Pus, i dag er det jo Valentine. Har du noen planer for kvelden? Det er jo mest for kjæringer og sånt, det er Valentine styr da, men... Jeg skal sjekke inn på et hotellrom med fetter fra Pilgård da, og så skal vi... Han har kjøpt noe champagne og noe middag og sånn, og så har jeg skrevet en liten sang som jeg skal framføre for han da, som er sånn... Jeg gifter deg jenta, du må ikke bite på, og sette rullan, dullan, dullan, dullan deg. Kjemmer det et mann og vei, du må ikke bite på, og sette rullan, dullan deg. Men selv om det er Valentine i dag, med kjærlighet i sentrum, så er det ikke til å stikke under en prekestol at det er veldig mange i verden som ikke får feiret med sine kjære. Det er mye urolighet der, og vi i KrF er jo veldig åpne for å ta folk inn i landet og hjelpe dem her. Hva tenker du om denne saken? Krig er krig da, folk er folk, og det er drit og ikke sånn. Jeg tenker at vi får ta det som et kompliment at de har lyst til å komme inn i landet vårt. Det er jo gysla fint her, så jeg skjønner det godt. Folk er folk, og det er jeg helt enig i, Lotepus. Tusen takk for at du kunne komme. Vi ses i neste episode av Knut til kaffen. Så gifter du jenta, den må ikke vi ta pause til rullan, dullan deg.